President, man kan ikke se den grense under vann, er en av de udødelige replikkene til Heide Steen. Og han mente kanskje det var en konkurransefortrinn for russiske ubåter, så lenge de ikke gikk på grunn. Det nordiske samarbeid det går jo selvfølgelig ikke på grunn, men det er til hinder for utveksling og for utveksling av arbeidskraft over grensene. Vi har alt fra de store hindringene, som Per Kristian Foss var inne på i replikkutvekslingen her, med bank, hvor man faktisk nå tolker et felles regelverk på en slik måte at norske banker framstår som svakere enn de skulle gjøre, til tross for at de har strengere regulering enn sine nordiske kolleger. Det er så alvorlige problemstillinger at det kommer til å få fokus uansett. Og det er helt ned til de små, irriterende hindringene for enkeltmennesker. Og jeg bor rett ved grensen, og det dreier seg om jobb, det dreier seg om skole, slik som man har vært inne på i debatten her. Og det er ergrelser for enkeltmennesker, slik som Høybråten så godt beskrev. Det er sånn at det ikke alltid får så veldig god og mye oppmerksomhet, men det fortjener stor oppmerksomhet, for det er klart i grensetraktene er dette en viktig del av det å skape vekst og utvikling. For det dreier seg om utveksling begge veier. Og det var veldig bra at representanten Sønsterud tok opp det med samferdsel, for det er klart at at vi ikke er medlemmer av EU, det gjør ofte at det er en hvit flekk på kartet på den andre siden av grensen. Og ved planlegging av samferdselsprosjekter og utveksling, så bør man i hvert fall vite hva som er på den andre siden av grensen. Så samferdsel må alltid ha fokus. Jeg synes også det med konsekvensutredninger når man innfører nye regler er viktig. Det nummeret har jeg hatt oppe med finansministeren tidligere. Det dreier seg om at her må man personlig møte opp på et skattekontor for å få det nummer. Og det er så enkelt som jeg hørte en historie i dag om en sjåfør fra Sunne som skal begynne for transportselskap i Eidskog. Han må altså bruke en dag for å reise til Lillestrøm for å få det nummeret ved personlig frammøte. Så her har Høyres forslag veldig mye for seg. Det dreier seg også om det går også andre veien. Hvis en nordmann som bor på Flisa, mitt hjemsted, reiser til Syslebekk, som er 5-6 mil unna, tar seg jobb og flytter. Når han skal flytte tilbake, så må han dra til Hamar eller Lillestrøm han også, for å få bekreftet sin identitet for å komme tilbake til Norge. Det mener jeg er uønskede hindringer. Så jeg hadde håpet at alle partiene kunne støtte de forslagene Høyre har lagt fram. For det gjelder å få fokus på de små hindringene, og få rettet opp de hindringene som faktisk ergrer folk daglig, president.